har to professionalser som vi kjører mye på G02 og på A-laget, og som er liksom bare, etter vår mening, liksom, de viktigste tingene i et kontrollert passningsspill, da. Uten at vi har mål over det. Har du sant? Da har kumpene gått ut om og for å ha nok tid for å gjøre neste valg. Det budskap 1, så færre fugler feilrente spillere i forhold til spillretningen. Er du med? Det er ikke veldig vanskelig. Tenk alltid hvilken i forhold til spillretningen. Det er det ene. Det andre er at jeg er veldig opptatt av å skape overtall hele veien. Er du med? Så det er bedre at spillere tar et steg opp, spiller med litt høyere risiko, for så å finne 2 mot 1, og aller helst 2 mot 1. Og ikke 3 mot 2. Det er veldig sånn mye logikk, men det må jo gjennomføres. Det vi prøver på nå er å sprite opp tempo litt mer. Så nå skal vi stille litt mer krav til gjenvinning også. En ting som er veldig enkelt for alle trenere å kose på. Som å øke på det oppholdet. Det er rett. Så vi prøver det nå. Hør opp, Martin! Hør opp! I tillegg til samme prinsipper som er gjort i mitt hjørner. Det vil si at alle må bevege seg i vinkel i forhold til stillheten. Så er det riktig, så følg med litt på hva jeg kommer til å ta på sluttet av midten. For det er kanskje de som er viktigst. Veldig fin øvelse på midtbanespillere. Men også litt for de som står på kortet oss. Et av midten i Nagerdalen. Så skal de kjapt inn i utgangsposisjon. Det er liksom, det er en litt strukturell øvelse også. Veldig fin trening, og vi bruker alle plassene som er mulig å bruke. Da skal vi prøve. Kom og se, da må vi komme ut på kjemmer. Veldig bra.
Skal vi si noe om det her, Anita? Jobbing med sånne enkle prinsipper. Alt i vinkel. Til ballfører som har ballen.